Nei, ikke del med noe! Da går han opp! Da velkommen til dagens video. I dag står vi her på et industriområde. Vi får tak i to lifter her, som dere kan se her. Og så står det fire stykk oppi denne liften her. Og hvorfor står dere her, Mathis? Vi skal ha Lift Wars. Vi skal ha Lift Wars. Det er en ny lek der vi skal ha to lag. Team Steffen og Co. mot Team Subscribers. Og Team Steffen og Co. Hvem er det i dag? Det er de som har i Bird Box-videoen. Er de samme folkene? Det er med gangen skal vi vinne. Ja, det gikk jo ikke så bra sist. Og hvorfor går du med de fancy brillene? Er det sånn lykke brillene? Sola, vet du. Det er så fint vær. Så det må jo bare gå bra, det her. Wow. Okay. Og til de trofaste, Team Subscribers. Vi har Kjenning, Jesper, Jessica Bill. Og så har vi med en ny her. Hvem er du? Jeg er Mia. Velkommen, velkommen. Dette blir vittig. Og hvem tror du kommer til å vinne i dag? Subscribers, selvfølgelig. Ja. Skal vinne enda en challenge. Her er alle tingene som vi kaster på liften i dag. Så vi har vittig mye gøy å komme inn. Og så slutter vi det med O Store Orgel. Det blir en heldig avslutning. Så tenker jeg at vi begynner rett og slett med den TV-en her. God. Viktig informasjon. Ja, yes. Yes. Vi kommer til å i dag ha forskjellige høyder på liften. Og kaste forskjellige ting. Dere kommer alltid å kaste det samme. Poenget her er poengskiver, så dere skal jo kaste fra det levelet on her. Så ytterst her er ett poeng. Hvis du treffer her. To poeng. Tre poeng. Fire poeng. Og hvis du treffer O Store heldige ting i midten, hvis du klarer å knuse den, eller treffer den, så får du hele 5 poeng. Hvorfor skriver du ikke bare poengene? Det er mye lettere for deg selv da. Ja, men du må liksom bare føle det. Man føler poengene. Du kan føle, det er ganske sånn normal tankegang. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, da har du siktet inn. Det ble 4 poeng. Det var ikke færre, men det var nærme. Er du fornøyd med kastet? Ja da. Er du klar? Feier! Det var en strike! Strike! I dag så er vi altså på industriområdet, og det kan vi takke Varm og Miljø. De har kontoret etter. Fantastisk gode ovner og peis. Du virker veldig glad i de peisene der. Jeg elsker peis. I dag har vi fått tak i noen fantastiske lifter. Ikke sant, Magnus? Ja, Runes Montasje og Utleie. Tusen takk til Runes Montasje og Utleie. For en sabla god deal på det her. Hvis du trenger lift eller minigraver. Eller dekk, eller vannskuter, eller motorsykkel, eller kekker. Hva enn du? Han er alt. Han er alt. Han er dekk. Han er alt du trenger i livet. Himmelen stopper det. Wow! Det ble 4. Nei! Ja. Jeg fikk den, ikke sant? Du treffer noe, du gjorde det. Så det blir 5 poeng. Så det var bare litt hardere. Ok, da skal vi gjøre klart runde 3, så er det bare å komme ned igjen. Her er dere to sånne. Vi har to. Åh, hvor mange timer er det her? Har det ikke plass? Nei, dere må bare holde den. Matcha, hvor det er. Da er vi på runde 3. Dere har fått en fantastisk TV. Er det en utfordring med den TV-en? Ja, han er drittung. Og stor. Men det liker jeg. Nei. Så det blir kanskje vanskelig å dytte den langt nok. Det tenker jeg kan bli en utfordring. Det er det jeg tenker, skjønner du. Men den er ganske bred og lang og stor og det legger den der. Er du klar for det, Tiespen? Nei. Du er klar, så bra. Jeg sitter jo stekk her med. Fyrer vi av. Dette kommer til å gå. Nei! Knuser ikke! Han knuser. Hæ? Hallo, hvor er den flaska lagt da? Det han veier 50 kilo! Vi er på runde 4. Nå skal vi kaste noe som er veldig nær til mange. Hvor mange poeng fikk vi i slag? Vi fikk 2, men dere skal ha 5 nå. Ikke bare legger han inn sånn! Vi får større igjen nå. Slutt å gi opp større ting! Jeg tror den er god. Dette er det beste. Du er den beste. Steffen, funker den? Hva sa du? Funker den? Alt som er her i dag kommer fra søpla. Han funker sikkert, men han er bare gammel. Vi har ikke hatt en opp.
såpassmaskin på 3 år. Nei! En mikrobølgeovn. Du skal få en. Du skal få en nå. Er den tom? Å, ei, jeg skal få den. Nei, ikke hold! Hva er det kvinnet dette? Hva er det? Det går aldri bra. 5 år. Og nå skal vi ned. Nå skal vi kjøre en annen gameball. Skal vi treffe hverandre? Hva er det i kjøleskapet her? Er det noe godt? Her har vi fått tak i noen fantastiske kjøleskap. Nam, nam, nam. Er det sånn du gjør? Ja. Det funker, jeg tror jeg. Nå går han opp. Så jeg kan stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. Da tror jeg vi begynner å bli klare. Er dere klare der oppe? Nå går tråden. It's gonna blow. Mia, her kom! Wow! Hva er situasjonen her, Benjamin? Ja, vi er ikke mer. Er du støkk? Jeg skal ta deg ned. Nei, ikke del med noe! Han går bare opp! Har vi ikke mer? Nei, bare stopp, stopp. Han går ikke nærmere! Veldig da. Du går bare oppover, du? Har vi ikke mer? Han vil kun opp. Han vil ikke ned. Det er jo fantastisk. Nei, men nei. Bare bli der oppe. Ikke dele med noen ting. Jeg skal inn nå. 10 hours in a lift. Åh, 10 hours in a lift challenge. Hvem er med? Er det noen som er enig med Jetski? A few moments later. Green! Wow. Vennen min gjør seg klart å sikte inn. Han traff ikke precis der. Det ble 4 poeng. Hun er jo nærmere den midten enn han sine. Hold kjeft, Steffen! Jeg kan ikke gå og flytte den når det henger rimelig. Var det teknisk feil? Det var teknisk feil. 20 kilo kjøleskaffet, men jeg hadde blitt mos hvis den da. Så du synes det er urettferdig? Ja. Da kom vi ned, da er det finale. O store finale. Da er vi på siste oppgave. Oh yes. Er du klar? Nei. Nå har du æren av... Løft opp orgelet for Steffen å gå her. Og nå har du klipperen klar. Yes. Er du litt redd for det kommer til å skje med orgelet nå? For nå er jo strømmen i når det faller. Ja, det blir gøy å se. Det kan bli det gøy. Jeg flytter meg ikke. Ok, men da kan du få lov å løfte opp. Nå stiger det opp. Du må ta det rolig. Åh, det er skikkelig sånn der... Har du gjort noe lignende før? Nei, det er jeg ikke. Da er vi klare for fallet. Det er dream! Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Det var noe som forsvant. Jeg hører en lyd her. Det var akkurat bare høytalene ble litt dårligere. Og da går vi videre til neste lag. Se om dere kan få til enda mer crazy bom bom. Er det du som er den? Klare, Jesper! Som en premie så kan du få lov å få med deg resten hjem. Nei takk. Det er veldig fint å ha på rommet. Som et trofé.
Dette her har vært en litt annerledes video i forhold til det vi har gjort. Håper dere likte videoen, da må dere gi en like, så kan hende det skjer inn. Dette var en dyr video, ikke sant? Ja, alt for dyr video. Alt for dyr video, så håper... Så vi trenger at dere patroner oss, altså. Ja, vi må det. Så vi kan gjøre dette på nytt igjen. Fantastisk, det har vi satt veldig stor pris på. Hvem var det som vant? Det er vi litt usikker på, men jeg tror det var subs på grunn av... Det var et fantastisk... Altså, Jesper. Hei, hei, hei. Det fantastiske fallet du hadde, det var helt utrolig bra. To av to videoer han har vært med, og han har vunnet to av to ganger. Ja. Han er uslåelig. Jeg vet ikke om vi tør å invitere han igjen. Jo. Å ja. Nå får jeg mer premie. Ja, det er sant. Mer heder og ære. Vil du ta æren og ta farvel i dag? Er du siste farvel til folk? Jeg er så dårlig på sånne farvel. Jeg synes ikke det er noe gøy. Jeg synes ikke det er gøy til farvel. Nei, det er veldig trist å være farvel. Farvel er trist. Men husk å like videoen. Abonner hvis du ikke har gjort det. Og så ses vi i neste video. Peace out.